Jeg glemte en ting, for du skal ha hjelmen på. Mine problemer er kanskje bare barnemat i forhold til deres sine problemer. Den tanken tenker jeg ofte, at jeg egentlig ikke har noe problem. Jeg har ikke noe å bekymre meg over. It's not like your home. That is the difficult thing to me. Det er jo tidlig, som minste tøtta. Planen er jo å få de andre tre også på kroppen, for å si det sånn. Det er jo at jeg skal ha de med meg når jeg fer på tur, er borte, når de ikke er her. Det er ungene mine, og jeg er veldig glad i dem. Det er vel de som betyr mest i livet mitt. Jeg har ingen rene shortser. Ikke rene shortser? Nei. Du får låne min. Nei, jeg tror jeg står over, men takk. Nå har jeg jo på en måte levd med det her i snart ett år, den separasjonstiden. Merker jo gradvis at det ble mer stille for hver unge som flytta ut, ikke sant? Det at det var... Ja, tomheten bare kommer. Så jeg tror det blir... Han har fortsatt unger på der borte, så... Reservefamilie. Ja. Det blir liksom en familie, altså jeg kommer hjem til en familie når jeg kommer på jobb, altså det... Hei og hero. Ja, hei og hero, ja. Hallo. Peder Buljo, velkommen. Peder Buljo, velkommen. Jeg har ikke lært dere litt norsk, alle. Ja, litt norsk. Vi kan ikke sami på språk, det er veldig hardt. Hva er ditt ord på sami? Boridi. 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 Hyggelig. Hyggelig. Hvor har vi en dyr med reisdyr? Dere skal alle få prøve å gå tur med reinsdyr. Ok. Og jeg har ett reinsdyr som er ganske vild. Det er veldig bra. Så. Det spørs hvem som tør å gå med det. De sa den fantes i Afghanistan. Den her. Kanskje, jeg vet ikke. Skjøs den navnet si. Alaf, Alaf. Du hadde lyst til å springe fast. Og ta den fast. Det er en ting dårlig å spørre. Det er også farlig. Det er farlig eller ikke farlig. Neida. Valla bro. Gå god där. Du måste gå där. Fort blir. Ali dad gå upp. Kom igen, kom igen, fida. Gå upp, upp, upp. Det är vanskeligt att fånga. Det är vanskeligt. Ja. Yeah. Han liker inte främmande folk. Han liker kun mig. Oh. Se, nu kan de få tugga. Nu. Som nu får tøve, da. Bito! Bito på! Kom igjen! Der! Ja, ta den fast! Og så rolig! Rolig nå! Bito, bito! Og han er sterk! Ja, så... Sein! Wow.
Pitu bo. Vad heter det? Pitu. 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 Kom igen, Pitu. Tore, du har så fint. Du ser en veldig fint. Du blir fint. Du blir fint. Du er fin? Ja. Skal du gå om 4 uker? Ja, ah, Trondheim. Skal du det? Ja. Det er bra for deg, men ikke bra for oss. Du, vi blir jo savnet deg. Every time du kom til min person, sier jeg. When du kom til Trondheim, du kom til Trondheim. Here in the contact, we are only 2 girls. And the other girl somehow is going to leave and this next week. So I have to be alone here, only girl. Shapur, må du komme? Hvor står du ut nå? Jeg har vondt. Ja, men det er ikke noen grunn til ikke å gå på skolen. Alle, jeg har også vondt her, etter at jeg brøt med dere i går. Du, må du komme opp da? 5 minutter. Sherilla. Du. Opp og stå. Du er bra, Bella. Ja, bra, bra. Vi kan smake på maten, Hanne. Hvilke av dem bruker vi da? Tunge. Tunge, bra. Vi kan høre på musikk, Abdurrahman. Hvilke organ bruker du når du hører på musikk? Ørene. Ørene, ikke sant? Og vi kan kjenne at sola varmer. Helt riktig. Takk for i dag. Det er jo Lødingen som har vært... Jeg har vært her. Det er jo her alt har foregått for meg. Jeg har faktisk tatt født der som jeg jobbet. På mottak. My friend. Yeah, I miss my best friend. I like to be loneliness. I don't want friends. But sometimes, because I miss my family. My mom today, she was very sick. Because of that, I am like that. Sorry. Hva viktig i dag? Uansett om vi vinner eller taper, det er viktig å smile og ha det hyggelig. Ok! Ja! Det er trøkk. Vi prater litt. Hvem er det var billig ut av der? Sister, mamma. Veldig pene damer. Veldig pene damer. Ja. Ja.
Men blir det ikke veldig kjedelig å sitte alene her inne? I don't it's not bad. I like to be alone. Oh, du liker å være alene? Yeah. Jeg liker ikke å være alene. Det er veldig kjedelig. Yeah, sometimes. Mm. But most of the time. Yeah. It's great to be alone. Yeah. Kan tenke på det du vil, ja. Mm. Hva tenker du på? About anything. Det er ikke noen som fortjener å gå uten venner. Det er kjempetungt. Jeg synes ikke det er greit at noen har det vondt. Og hvis noen spør, er du glad i ungene? Og jeg sier, nei, jeg er ikke glad i dem. Da har jeg ikke noe der å gjøre. Da skal jeg bare finne meg noe annet å gjøre. How about 50-50 there? 600 people. 600 people in one place. You don't have any to see. You just see sky and the sea. Yes, some deer or lion. I can drink wine. There are more people died in front of you. Many people. Just they are sitting and they died. That's the conclusion that I have to die. Da, vi ser lucky. For jeg ikke vet hva betyr lucky. Litt nå jeg vet lucky. Gammel søkken til Tiril. Datteren min. Hun har vokst ifra den, ja. God dag! Hei! Du! Jeg har fikset sykkel til deg! Really? Men det er din! Wow! Ja! Skal vi skrive navnet på han? Skal vi skrive Hanna på han? Og løse det! She's small. Ja, hvor fin du var! Har du syklet før? Ja. Ja. Må du være forsiktig at ikke du tippet og skadet deg. Veldig bra! Åh. Det er godt å sette henne smile. Det er hun som egentlig har vært så innesluttet. Så ser at hun smiler for en sånn ting. Noe som gjør hun glad. Ja, nei, det er godt. Jeg blir litt sånn rørt. Bra. Du vet ikke at det ikke er problem. It's not a place to dream. So it's a dream or not dream, it's all the same. De trenger skulder å gråte på. De trenger puff i ræva for å komme seg videre. De trenger... Hei! Det blir som vanlig oppdragelse på en unge. Rett og slett. Vær som en forelder. Det er vel ikke noen annen måte å si det. Når mine egne unger forlater huset, så vet jeg at de kommer tilbake. Kanskje om en time, kanskje om fem dager. Mens at de andre mine unger kanskje ikke blir å se dem igjen. Thank you.